Willst du mal Wurst? Ja, machst du doch was. So, ja, du glaubst, dass ich gleich wieder rein? Ja. Ja, okay. Das gab es ja klar. Ja. Ja. Ist das Verbot? Kan du gå på terrassen, Lasse, er det ikke? Kan du gå på terrassen? Som han vil det, han går i denne skolen. Gode pannekaker til det, eller dessert. Til kveld skal man si.